Og I derfor at tåsa om 17 helt av Johannes evangelium kapittel 14. Tåsa senast om 16, de første versene, og 17 helt fra vers 18 til 31. Anker har kallet denne kapitlen for trøstarkapittelen, og til han sannelig. Jesus trøsta I sina lærersvønner, tog tar var og sorgarbundner om at han har sagt Victor at han skulle fære fra tøymon. Og tog var det at han atter og atter I sin kapitlen sier trøstarrøyk og Victor, og eisen til første verset som vi skulle lese det, et trøstarrøykt vers, her han sier, vers 18, «Jeg skal ikke leta tikkun feirleisar etter, tog jeg komme til tikkara». Her atter et underfullt lyfte, et trøstarlyfte som Jesus kjem vi. Han har just sagt framan undan at han skulle senda en annan talsmann at vera tjatøymon, og nu sier han, «Jeg komme til tikkara». Men bort æren sier han her, «Jeg skal ikke leta tikkun feirleisar etter». Atter her jo atler trutcher personer og I goddomnen ombåer og I hessen her versen. Han sier først, jeg skal ikke lete at det kom feirleiser etter. Hvor feiren? Jo, det god. God feiren. Og så sier han øysene, at her kommet til tekkere. Hvor det Jesus Kristus, godsåneren. Ja, men skulle Jesus ikke fære til himmels etter at han var deg og opprisen? Jo, han fære til himmels, men han skulle I øysene være tjatøymon, som 3 personer og I goddomnen, god høyle anten. Tog sier han, Victor, kommer til tikkara. Her åpenberer Jesus en øyne for den store løgnedommen vi tror øyne som ikke mennesker skiler, trutcher personer og tauøyne. Men da Jesus kom eisene som den opprissende frelseren tiltar etter at han var risen opp og han fører til himmels, og som I halte at det han tåsar om da han sier, Victor, jeg kommer til tikkara. Men anskje at Iva så det ikke, eller vært det ikke noe særlig trøst for det, tog at 4. dager at nå fører han så av sted til himmels. Etter en løgnedommer, som vi som sagt ikke til fullna skylda, jeg kom aktor til tikkara, som høyla I anden, og skal byggva uitikkun. Sannelig det en løgnedommer, men vi kunne vi høyla I anden og takka I møter hesen her og tryggva tøy. Jeg kan nevne et vers I Rombraunen, her Paulus talar om det her. Han sier I Rombraunen 8, 9, kapittel 8, vers 9, «Tau, tid jo ikke I holdnon, men I andanon, så satt som andegods bor utikon, og han ikke hever anda Kristusar, høyrer ikke honom til.» Og I hessen samme verset tåsar han om andan, altså høyle andan, og han tåsar om andagods, og han tåsar om anda Kristusar. Hva var det Jesus sier, og han får etter søgnet han sier I sine lærersvønner, det var det her, vitikon atlar deir, lyga til enda tøyarinnar, sender Mattias 8:20. Vitikon atlar deir, lyga til enda tøyarinnar. Hvordan kunne han sige til, ta han får fra tøymon, når deir aktana? Jo, han sier, at han skulle være tjatøymon som høyla I anden. Nutja testamentet talar om at Kristus ui okkon. Paulus sier I Kolossebrevn om Kristus ui tykkon, vevn dordarinnar. Johannes sier I 1. Johannesbrevet at God ui okkon, og Paulus sier I 4. Korintbrevet at høyla I anden ui okkon. Og her at det stendur atter og atter, og det særlig Paulus som skriver det om det, og I sånne brøven, at det tryggvande det I Kristus. Til dømes og I Efesosbrevn stendte ikke minne en 15 ferier at vi I Kristus.
ui honon, som det stendur. Skal vi lesa vers 9, her stendur, lytla stund at treat, så ser heimeren med ikkje langkur, men tid sutja med, tog livet, og tid skulle liva. Lytla stund at treat. Ja, nu var stunden komin, det var en lytel stund, han var nær krossen og skulle fære ut av dødja. Og heimeren, den taverande heimeren, skulle ikkje sutja han aftur, men lyfti hans era til lærersveinar, søgnar, vær underfullt, og hetta eit framtøyar lyfte, tid sutja med. Tei som tro av han, skulle få andaliga sjøen, sutja han og i andanon, vi tar innar og andali og eion. Og så løser øysene i det, tei som tryggva av Jesus, tei sutja han vi tar andali og troar eion. Vi til at heile anden bor ut heimon, så sutja tei til som hesen heimor, tei og ikkje tryggva, ikkje sutja. Og så kommer dette her underfotla lyfte som Jesus sier i hesen versen, tog livet og tid skulle liva. Tei og tryggva av Jesus har finnje sama upprøsnar liv som Jesus sjálvur. Tei har finnje sama liv som Jesus, og tei væren lyke evig som Jesus. Og tog han kan sia, tog livet og tid skulle liva. Og øysene tei dødja skulle tei liva. Tei skulle liva og i atlar ever. Og alt dette hender tog Jesus livande. Tog han liver, men øysene tog at han døye. At han breit deians velde og røys og grøvene og vær livande i atter. Og liver nu, og vi skulle liva i honom og i tryggva av han. Vers 20 sier, tandea færa dit av sanna, at jo i færmunnen, at tid jo i mer, og at jo i tykkon. Her talar aktor Jesus hentan her løgnedømen vi tru i øyntene, at færen, soneren og heila i anden jo øyn og samme personer og tau trutjer, og det i færmunnen. Anke menneska fæktar hetta vi vitnon, det må en andalig åpenbering til. Men det som så oppfattet utrolig sannløyke, for akkurat vi kommande, det som han så sier, at tid jo i mer, og jo i tykkon. Hette et helt avmøtelig underfullt lyfte. Her talan om en even naturlig, kunne vi si, øynløyka som tryggvande mennesker få av i god færen, god sonen og god høyla i andan. Og det at ein fullkommen øynløyke i middelen tar trutjar, men nu åpenberer han for lærersvennen hentan her even naturlige øynløykan at vi vera vi tar. Ikke til at vi vera som tar, men vi får at få samme øynløyka, samme vi tar som tar heva vi kvann annan. Det så avskiljande at vi helst omkande komma a skilja til, men ta jo tryggva av Jesus og tryggva hesson underfotla sannløyga få en even naturliga samføring at såleis det. Og så sier Jesus øysene og hesson i versen her, han byrjar da såleis, tandea færa tid sanna. Hvor det var det til? Jeg tryggvi at det var kvitt som det, ta i høyla i anden kom. Petur, som hei svidje Jesus, og ikkje hei skilt at her åren han fer ut av løya, Jesus fer ut av løya. Og han hei vært skjermen ved Jesus jo i 3 år, og kvitt som det, ta i høyla i anden kom og tog bostad i honom og i ötlun hin og lærersvennen. Ta tala i han, ta styder fram, og Petur tala i, og vurste nagrøynelig av hver Jesus Kristus hver fægeren hvordan sambandet mittlen tøyr. Han grødde nagrøynelig fra hvor Jesus kom, hvor han døye, og hvor han røys fra deion. Og dette gjør det han, utan at jeg var lise bøker, og heller ikke noe testamentet, det var ikke skrivet ta, men høyla i anden
hei åpenbære honom hetta, hei tala vi han, og i hans hjärsta, da han var kommet, og han skilte alt, og han tala om Jesus, og en så underfotland hatt, at tandegin var 3000 saler frelstar, henta sema det. Vers 21, Tann og i hevor båmøyne, og heldur teg, tann og i elskar meg. Og tann og i elskar meg skal være elskavur av fægirmøynen, og jeg skal elska han, og åpenbæra meg fyri honom. Jesus hei sagt i vers 15, at det elskat til meg, så halte båmøyne. Og her endur teker han til, og viser også at ei prekv fyre karløyga, og det lytne. Til nyttelest at tåsa om at elska Jesus, ikke av ikke å være honom løyen, men ta i vid honom løyen, til å si trykk på han, lusta etter honom, genka hans løyer, og leta han løye okkon, ta elska vid han. Og avløyingen hentan skal være elskavur av fægir munnen, som det stendur. Vi vet at fægiren, god, elskar heimen. Tog så elskar god heimen, stendur i Johannes 3,16. Men hesen karløygen han taler om her, en fægir karløygen. Og vi kan tenke bare døme vi okken sjolvun. Vi øyer jo at elskar alle mennesker, men bøtten okkara elskar vi øynon øron og djupare karløyga. Og så sier Jesus, og jeg skal elska han og åpenbæra meg fyri honom. Aktor her viser han okkon at han og fægiren åitt, og avløyingen av tog at han skal åpenbæra seg fyri okkon. Så merker at vi kommer at kjenne han betur og få større andalit vid og skil. Vi får åpenbæring. Men så stendur i vers 22. Judas, ikke Iskariot, sier vi han. Herre, hvordan ber det til at du atler at åpenbæra det fyrir okkon og ikke fyrir heimenon? Judas, som her vil nevnt, ikke Iskariot, til å si at det var tvær som Judas og lærer seg av flatsjonen. Hesen Judas og helst atler hiner tar skilt og framvis ikke samanhengen. Hvor skulle han ikke åpenbæra seg fyrir heimenon? Han skilte ikke at dette var en andalig åpenbæring Jesus taler om. Da i heilig anden var kommet, skulle det komme å kjenne han nek betur enn om han hei kommet atter og i likame. Møvelig helt Judas og eisen hiner at han for å komme atter og så åpenbæra seg og vise seg for heimenon som konkurren. Men Jesus sverar honom i vers 23. Jeg sverar i honom, om nekar elskar meg heldur han ormut, og fægirmoin skal elska han, og vi skulle komme til hansara og teka bostad tja honom. En øynafer sier Jesus ta sama om nekar elskar meg, hesen karløgjen til frelsaran som fær okkon til at halda år hansara. Det mester ikke at vi som tryggvande våren lytaleis, eller sintafrui, eller nekka tøylukt. Men heldur at vi heva øyna innar og tråan og et innskje om at vera saman vi frelsare okkara, vera lært av honom, og at vi skuld vi fatle og i okkara synd, som vi gjerra, færa til hansara vi okkara synd, han som elskar okkon vi honom evig karløyga, at vera saman vi honom, hava samfella vi han, og ikkje kjenne okkon vel, fyrir vi kjenna hendan her øynløygan og etta samfella. Det at elska Jesus, og at halda på hansara, og år hansara. Og ta det, som det stendur i 17 helt av som versen, og fægirmoin skal elska han, og vi skulle komme til hansara, og teka bostad tja honom. Ta skulle vi kjenne karløyga hansara og en serstakkan hatt, og kjenne hvordan han bor i okkon og tja okkon. Og lekkelig merkes at han sier i hans versen, og vi skulle komme til hansara og teka bostad tja honom.
Aftur han viser han og hesna øynløygan, som middel feiren, sonen og heilige andan, og i hesum føren kallar han det for vit, som skulle komme og taka bostad ui okkom. Til størst og underfullt av vita så Så stendur i vers 24, «Tann og ikkje elskar meg, heldur ikkje årmøyne, og året til høyre ikkje mot, men fægersins som hever sendt meg. Tann og ikkje elskar meg, heldur ikkje årmøyne.» Og vi tog sier Jesus at han kan ikkje åpenbæra seg for tog som ikkje elskar han, som ikkje kom til hansara, og hever hette ikkje om å være tjå honom, være lærdur av honom, og være honom løyen. Og tar han så sier i 17 helt, og året tid høyre ikkje mot, men fægersen som hever sendt meg, så sier han at han ikkje skøyder om år hansara, vrekkar ikkje bærs han, men øysene fægeren i himmelen, som sendte Jesus lærer at dødja fire mennesker. Låt meg så lesa vers 25 og 26. Stendes hållais. «Hette har vi tala til tikkara, medan I har vært tjatikon. Men talsmæveren, høyla I anden, som fægeren skal senda og I navn munnen, skal læra tikkon alt og minna tikkon om alt, som I har sagt tikkon.» Hette har vi tala til tikkara, medan I har vært tjatikon. Jesus sier tala nekv, medan han til lærersvunna synar, og til mange andre mennesker, medan han var her nere. Han lært nekv. Men nu skulle han som personer, som mennesker, færa til himmels, og 3 personer i goddomnen skulle komme. Og han kom av kvitesånne. Og legg til merkes, alle 3 personene i goddomnen nevnt i hesten her versen, vers 26. Talsmæveren, Heilige anden, fægeren og Jesus. Og Heilige anden for at åpenbæra sannleikar fyrir tøymon som tar ikkje høtt og fæta fyrr. Fægeren har sendt han i navnet Jesus her, som det stendur, og som merker at han skulle omboa ødel ahoamal Kristus her a gjør. Heilige anden kom ikkje at durmeta seg sjølvan, men heie og hever hese oppgavene at dreia mennesker til fægeren tjøknon Jesus. Han skal læra tikkun alt, sier Jesus. Fyrst gjør de han til å tjøknon apostlanar, som så for ut av læra og prætika, filter av heilige andanon, og så hever han gjørst til tjøknon til å skrive ja årgods, som vi mongon tjener om gods færen om atlan heim. Prætika evangeliums. Vers 26. Frilæti etikon etter, frimuin djevi etikon, ikkje som heimeren djevor djevi etikon, hjersta tikkara øttest ikkje, og misse ikkje møte. Hette eit avmetalega underfullt vers, fyllt vi trøst og ukka. Fri lati tikkon etter. Og hesen frieren han som menneska kan oppleva. Vi leser om 2 sløk, kunne vi kalla det frie. Og i skriftene til at hava fri vi god, til mestjer, at vera bliven frelstor, at synden utsrika, og vi bliven godsbøten, og så det frier gods, som hesen frieren som styr upp om alt vid, som vi kunne få høyast til medgångt og storaner, og hva anna kan komme av liv okkara. Fri mun djevi etikkon, sier Jesus. Hesen heimur, han kan altså ikke djeva okkon tann fri, som Jesus kan djeva. Jesus kan djeva hentan her frien, som styr upp om alt vid, og som ørvisen alle andre frier. Jesus sjálvur var tyngdur hesa løtna. Ja, han var rundt å være i engest, og slutta stund at han ta foran inn i Getsemane, og var i deie engest som det stendur. Men korsene kom han til sine lærersvøyner vi hesen underfotlo og trøstaryk og årenon. Og han mønte til av øtlun hjertasøynon, ta han sier, hjersta tykkara øttest ikkje,
og missi ikkje mot det. Jeg begynner av disse talene i 14. kapitlet. Det første hjertet tikkere øytes ikkje, og her ender tikkere han, og legger at treet, og missi ikkje mot det. Ta modet ikkje gjerra, tog at jeg har vi øtlig sier underfotlo lyftene til tikkene som vist tikkene av. Vers 28. Tid hørte at jeg sier vi tikkene, færre bostor, og kom i aktor til tikkere. Elskar tid med hadde tid glest at det færre til færen. Då færen større enn jeg. Han hei sagt til ham mer enn øyna fyr. Øysene og i hesen kapitlen og enn øyna fyr visser han tar hettar. Færre bostor, og kom i aktor til tikkere. Kom i aktor til tikkere. Det kan mest det samme som han sier i vers 3. Kom i aktor og tar ikke til moin. Men det kan også verste etter, som vi også har vært inne på i sin kapittel. Kom i aktor til tikkere, som høyla i anden, og være tjatikkon. Kom i aktor til tikkere. Og så sier han etter, som kan være og sinter avskiljande, elska og tid med, hadde det glest at det færre til færen. Ja, men elska og tar han ikke, jo, og ein hatt gjør det tar til, sannelig at gjør det tar til, tar elska han som menneske Jesus Kristus, som vært tar så gauer, hes i årene, han ginger nere, og tøyver og øtterfotler og sorgarbundner som øsne vurst i østlige av karløyga til hansara, men tar elska han ikke skilt at han hatt at tar fullkomlige lito av år hansara, og best var gleder at han får til færen. Men etter sjøjane ta jeg høyla i anden var komen, ta gleddos tøyr. Og så at enda i hesen her versen og sier han, «Toi færen større enn jeg». Det kan også være ringt av skilja, toi han hei jo sagt og vust av fer etter fer at det var lyka, var øyn og samme personer. Hva var det han måtte vite da han sier færen større enn jeg? Jo, her ikke ivast i at han talar som et menneske, som tann, og var kommet nyer hier, hei sett seg lagt, og sleppt alle dordene som i himmelen, og tog var han som menneske, og så heter her at Jesus, god færen, var større enn han. Og så stender det vers 22, og nå har vi sagt til kontea, åren til henter, fire at tid skulle trykva, ta og til henter. Hetta syne hvordan store omsorgan Jesus heie fire tøymon. Han nøyte tog a grøya så vel som han nekran hatt kunde hva det var som skulle færa at henta. Han fire røygaie gjørst og torra. Og ta tjekka oss ut, just som han heie sagt, Jesus helt alt det som han heie sagt, og lærersvennerne finko øyna kletta fasta trygg for han etter at han var risen opp, og var færen til himmels, og hei sendt høyle andan. Ta var ikkje nekkar iva spurninga tjadamon, ta hadde skilt det som han har sagt, ta hadde minst alt det her som han har talat til der og ta hadde tidsi møte tøy, og nu var det våren en livande veruløyke og tar sinne og tar gjørston. Så sier han i vers 30, «Nu fer jeg ikkje tala mykje vi tikkona treat, tog høvden ikke heimsins kjemur, og han hever ikke ui mer. Nu fer jeg ikkje tala mykje vi tikkona treat. Her mener han at han får ikkje tala nekv til tørra, åren han får ut at loja. Men sjålande får han framvis at gjøre til at tala til tørra, og til gjør han jo øysene framvis. Jesus talar til mennesker, og vi kunne kjenne rødt hansara ui okra gjørston, og så løys, tar vi øysene lese år hansara, så kjenner vi dette at han talar til okra. Men i her som fører noen, nu fer jeg ikke tala mykje vid tikkun at rett, og så sier han,
tog høvdinge heimsins kjemur. Hva var han? Jo, det var Satan som nu for å komme. Og hvordan kom han? Jo, i hesson føren kom han eller vi romverjon, fariseeren og ikke minst Judas, som vi minnast fra 13. kapitlet, her det stendur Satan for ui Judas. Judas som sveik han, og alt fylgje som kom at teka Jesus. Vi leser om det i evangelien, og kom og vi svøren og gøsson og kom inn i Getsemane og tog Jesus og fører av sted vi honom og tar våre ampo i hånden Satans. Og Jesus, han lät her teka seg, tog at han visste hva det var han var kommet til, og han visste at nå var tøyen kommet, og at han skulle dødja. Men samtidig sier Jesus i som versen, og han hever ikke ui mer. Til å si, vi jo fullkomne motsetninger. Satan hever ikke ui mer som han kan døma med fire. Han kommer å teka med, men han hever ikke som han kan akæra med fire. Jesus hei ongan tui synda. Hever ikke ui honom som Satan kunde akæra han fire. Han ikke her nere som menneske. Han var syndafrujur. Vi leser et vers. Jeg kan lese versen i stendur i Hebreerbraunen 4, vers 15. Her verset her stendur at vi hava ikke høvesprest, som ikke kan hava samkjenslo vi veigløkken okkara, men ein som frøstavur ui øtlun, og samme hatt vi og samme hatt som vi tau utan synd. Han var fullkomlig syndafrøyre. Et annet vers i Hebreerbraunen til vers 26 i kapittel 26. Her stendur, slukan høvesprest var det øysene vid måtte hava høylejan, sækleisan, røynan, skiltan fra syndaren og settan høgt, opp himlanar. Satan hei ongan rætt at gjøre av Jesus. Han hei ikke at akære han fire. Men hvor lært Jesus seg, hvor lært Jesus så Satan få løyve til at gjøre det som han gjør det. Ta han ikke hei oppe på nekran dom og nekran deia. Hvor fikk så Satan løyve til dette? Og jeg halte vi finner svære i vers 31. Men fire at heimeren kan sanna at jeg elsker færen og gjøre som færen hever bøye mer, røysest let jeg okkon færa hiane. Legg til merkes at han sier, men fire at heimeren kan sanna at jeg elsker færen. Han sier ikke, fire at mennesker, eller fire at heimeren kan sanna at jeg elsker han, elsker mennesker. Det gjør han sjálvan i øysene, men jeg gjør det til tog jeg dyr med til færemoen, og i honom løyen, og gjør etter bøye hansara. Jeg elsker færemoen i himmelen, og jeg gjør det så løy som han hever bøye mer å gjøre. Jo, han elsker jeg og elsker mennesker, men i hesson føren det karløykan til færen han vil vise av heimen. Og han viser at prekve fire karløyka lyttene, som han selv har inne på flere fer og i hesson her, trutja fer i hesson kapitlen, vers 15, vers 21 og vers 23, taler han om hettar at luja på hansara, og at han hatt syna karløyka. Og nu synte han til sjálfur og i verset. Jesus vær og hever alltid være til fullkomna fire døme. Og så endar hesen kapitlen vi at Jesus sier, røysist, let jeg kom fære hiane. Tar høyde veri i romen her tar høyde og etter påskalampe, og han hei vaskat tøymon føtrene, men nu ser det ut til at tar fører ut, tar røstost fører ut, og så fører tar under genka i møter Getsemane, her han skulle være tidsen. Men han helt fram at tala til tørra
Bæði i kapitel 15 og kapitel 16 leser vi om etter at Jesus framvis taler til sine lærersvønner, men nå var han av ved i møter Getsemane, og vi kjenner det og leser det at han selv var sorgarfotler, han hei engest 4000 til å komme inn i Getsemane, som vi vet her behandler godsøyn om at slippe fra hæson, og men sier så heter her, være viljetøyen og ikke møyen, og visste lyttene at han hatt. Men korsene helt han fram at tala til sine lærersvønner, helt til, kan man säga, helt til han kom til til løtene, da han skulle bliva tidsen, og han trøsta i tøyr. Jo, Jesus en underfull frelsere, og han verdur at trykva, han verdur at komme til, og han verdur at fylja. Og det skal være bådskapen i det, at vi måtte gjøre det som Jesus ber og kan gjøre, at komme til hans herre, og oppleve etter at han frelseren, og at han døye for mannaatna, og vi trykker han kom hjem til himmels og en dag. Skulle be sammen. Gå feir, vi takkar deg for at vi da kunne være her i dag, og takk for i åretøyt. Takk for at vi da kunne lyse ut i feir, og takk for at du talar lusel år, og det gjørs du framveis. Takk for at du den livande frelsare, som vi kunne komme til, vi øtlån tog som ligger okkana hjärsta, og kunne tala vi til om alt feir. Vi prøys og takka til her, vi lett ikke kunne ønstakke om tøyner henter som hever hørst i det, og be det sikna land og folk. Tøyner døyra bra navn. Amen. Så ferdig at Rønna Sintje sang aftur i det, og hesten her sangren, han byrja så løys. Vi og bærs fremmant og gjester, som feras til himmelsens land, og her vår bostaver festor, vid løyast av Jesus hånd. Sintje henta sangen. Og bæst fremmant og gjester, som feras til himmelsens land. Og her vår bostaver festor, vid løyast av Jesus hånd. Vil veren og av okkon vita, horen en stånd okkon her. Kjøtt skull og i glede vi sita, tja gode her høyme vårst Oi vere to bensje mot hjärsta, tun glede, tun kvulde røy her. Vi alljósen og bjärsta, ein heimstavur røstur ter Her skulle vi endur la skynja, Guds rattvise skrulæten oi. Her skal ønsken sorg okkom tynja, her sjalen ur bondon fru. Men Jesus han trygt okkon løyer, og i mean vid folk og am. Og i vi on ljoma og høyer, hans trøn og kjøtt sida vid tja. Og hjelp okkon trutt tæra fylgja, kvann vei to føra vil ter. Enn ta sorgana bylja, som heim til tøyn sjåls okkon ber.